going, go to him. Amen. Og frelsa er okkar. Men ta'i hand av krossunum, det er sitt loin han gæva. Ta'i ikke hatt at ta'i loin vi av honom, men han gæva sitt loin, fægir moin, og i hendur tunner tjev i andan moin, og sveg til fulltjørst, og gæva upp andan. Og hva hendur da? Gud skapar, altså det sier, fægir sonen vil skapa alt, som i fyrste fødde, han vil skapa alt, nu døyr hesen, jeg gjer opp i andan han, som hender öllu oppi vi åre måttar, som i stedet jeg skriver på øyne. Og hva skjer? Hjertkjolte, alt blir myrskur, alt universet færes hård. Så Jesus Kristus har krossen at han løter døyr. Men fægjen er i kontroll av öllu, så kjoltesen her, han loftar öllu som er universum om, og hender öllu åre, öllu oppi han løter. Men sin her romverske herføraren, han som hever drype, altså, man kan bare fyrstå det, en romverske herføraren som blir, jeg vet ikke om det stender høvdinger, eller leier, eller herføraren, ja. Altså, jeg vil ikke hever opp at han er viner og kjenner noen annen. Nei, han hever drype av lydnighet og bo, han hever drype mennesker, alt uisakalt, et harsht menneske. Det er besetter og alt av ødlun er. Altså, med oss som han stender av Golgata og ser det her, han vil se sikkert 20,000 krosslæsninger her mennesker fengar et av brottsmenn på krosslæsning. Det er det, og så selv av krosslæsning, det er vanligt i Røvarusnum. Men da Jesus døyr, da han døyr her, bang og gjøren, og myrskur kommer i landet, kjoltisen her forherreien, ja, men herføraren, så romersken sier, sannelig, sannelig, det er her som sånne gods. Ja, ja, men. Hvis han hadde sagt det, hos de uisens folk, farisierer, jeg ser som jeg vil, ut i etter noen, at la døgnet, hvordan mange av montaire ikke har sagt, at han vil ikke gjørst. Og selv om det er forrenge som er så tjukt av teppen, det er omøvelt å skrive det. Om så vekkene her skrapna og nyer, så lagt vi at hongslene får fram om og skrapna og enn til at teltet foran ikke teltet noen skrapna i tvørsterom. Jeg som så det sånn her. Men jeg synes ikke at det her, men stolt var ikke menneskens er så ønskapt. Det er sånn rupende, ønskapt er menneskens hjerte, hvor kjenner det? Vi aner ikke hvordan ønskapsfot vi er, og da har vi vreka Jesus og vi har lagt løyve. Det er valgt å heldigvis der jeg bortsett seg at jeg vil vite at drive vreka Jesus vi gjørst alt av alt det. Det er valgt å heldigvis at jeg sier meg at tjøkka forhengje så at jeg tarrer av religion og mot versk og mot navn og mot og mot vilje at jeg stater det kan spela høvesprester, kan spela tempelritter, klokk, whatever. Og gjør etter munnen der, og kroppe inn under det her forfalska religiøse tjenestene, munntjenestene, det er klare. For det er under det her skære av krossen, men sier, det er utrolig, men Jesus er vunnet i okken av kærlighet, som ikke er autoriteten som trekker frem og sier okken hva som helst, og høtter okken, men han vil heve okken at velge til eimjoka. Amen. Takk Jesus døy for krossen, og allikevel at alt stå på plass, allikevel i året lokasjons. Halleluja. Amen. Og er du frelstru det. Amen. Amen. Takk Jesus. Halleluja. Værst her, Herre Jesus, vi tog en heilig anda, Herre. Og hjelp oss bare være, Herre Jesus, som att det är gräs i här som kan tälla sig här. Den vägen som vintern bläser, Herre Jesus. Vinter hela i andans, Herre Jesus. Inte bara vi är en hövlig som ställer sig här, Herre. Färsen ägna vilja, Herre Jesus. Vi tackar dig för att bläda hjärta som du ger oss, Herre. Vi ofta kommer bära hemma till, Herre Jesus. Avhaltande och följa dig efter, Herre. Vi har för ordning det, Herre. Du ska salva Jekvan, Herre. Åh, Herre, vi ber bara om, Herre Jesus, att du ska flö ut från honom, Herre. Vi ber bara om att motståndare ska vara ute i Jesu namn, halleluja. Allt som är för dig som sannolikt kommer att komma fram. Jag ber dig om i Jesu namn. Amen. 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 Tusen tack, halleluja. Ja,
Jeg ønsker deg for noe godt nødjar, og takk for det. Ta brått farna, ta farna. Og jeg glad for at vi enn, jeg glad for at hjertet pumpar enn. Jeg glad for at min antallige hjertet pumpar enn. At det framvis, en glow i øskene. Eller en eldre, eller en brand. Jeg vet ikke hvordan tid det var da. Vi først føler meg at det ordentlig brand der ute. Tusen takk for det, Moskva. Og vi først føler meg at hva hender nå? Hva skulle bli da? Hvor faen jeg eldre nå? Men det er stendt så løs at Herren, han var med ikke til å rukke hans skjære. Og hvordan stendt han nå? Jeg minns jo det verset. Men det er et eller annet at han var med ikke til det. Han slutter ikke til å rukke hans skjære. Han helder for himmelen og kjenner opp hans ujok. Halleluja. Jeg er glad for det at Jesus elsker meg. Kjølt om jeg som jeg det. Og jeg er glad for å kunne få inn i et nytt år, tog så kjøver det alltid om nødja møleikere, eller nødja byrjander, eller hva det skal være. Og så hokser man om, ja, men hva det man gjør? Hva det dette dreier seg om? Hva dreier det alt seg om? Halleluja. Jo, jeg går og ferdig til Apostles, nei, jo, det er ferdig eisende, men ferdig helt alt til første bok med bøkene, som er til første målsbok. Vers 16, og kapittel 16, vers 1 og 2. Jeg vet ikke til minnast Adam og Eve. De lyfte jo i Guds asjon. De lyfte jo i Guds nærvære. Og de flytte fra Guds asjon da de hadde synda. Og i første målsbok, Seichan, vers 8-2, her leser vi om at Gud kommer til Abraham og sier vi han, jeg vil at du skal leve frem og fire munner i asjon. Du skal leve frem og fire mer. Jeg skal hitje etter, jeg skal sutja til, jeg skal ha samfunnet til at du skal være ved mine nerver. Og det er noe som jeg ikke fyrer mot løy, det er noe som jeg ikke fyrer til året. Så du kunne leve framfor Gud. Pura, åpen, pura, ærlige, og i hans er nerver. Jeg hadde det her nok så interessant. Kom prøv å lade oss lese i første målsbok, Seijan, vers 1-2. Ta i Abraham var nødt til 5 år, og bære i Herren sier for honom, og sier, er god, din allvalde, liv fire asjon møyne, og vær ålastand. Jeg gjør sottmala mittel meg og te, og jeg skal lade avkomt ut nørast og medalja. Og så kommer vi lese langer om dette sottmala som god og Abraham gjerra. Og, men jeg halte det her, på en tid sammen er det her vi at Gud ønsker at vi skulle leve framfor hans og asjon. Halleluja. Vi skulle lete Gud være den, man så kan si, avskåren. Så vi røgnet livet opp til. Vi vet vel at Gud ser alt, han vet alt. Og han vet hva vi hukser, hva vi føler, hva vi gjør. Men det er ikke alltid at vi er oppmerksomme på at livet på den maten framfor Gud. Men jeg vil gjerne gjøre det. Og jeg er snitt nødt til å ære nå, 2018. Og i åretøkene, det som vi cirka det samme, åretøkene 3, vers 6, her stender så leis, kjenn han av ødelen leien til noen, så skal han gjøre gøter til noen retter. Amen. Og hatt året her kjenner han. Da jeg vil lese det av enskund i King James, så er det året acknowledge. Det er kanskje mer enn tutninger av det at, ja, men vi kjenner Gud av ødelen leien til. Verset Jehova så leser enskund, in all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. At til dere kall, til at vi, alle som vi gjør, alle stedene som vi gjør, alle som vi føler og kjenner og hokser og alt, gjør det til Jesus, og vi kjenner ham. Og det er størst. Halleluja. Hvis vi kjenner at han er god,
han oman fyrir allt, han allt vald í himli og jörð, og eisini viðurkenna at utan han, utan frelsina, så var vi fortapt, utan han var vi nøtt, utan han hadde ikke gong verið, til det han som hefur skapt okkur. Men han hefur givið okkur enn hann hefur möguleika at velja sjálfur en fria vilja, ja, men vilja vi venda okkur aftur til skaparen som skapti okkur prónalega. Vilja vi gengi tjöknum dittnar som Jesus, tjöknum frelsina og aftur til skaparen og lífa saman við hún framar fyrir hans og aðsjó. Hvis du spyrst mig, så det það som það kristna lúi dreja sig om. Til að lífa saman við góti og framar fyrir hans og aðsjó. Hvis du spyrst mig, hvað henda samkoman prædikar og raunir að lífa upp til, så det hatta som við raunir. Að taka okkur að lúi saman við Jesu alvorligt og sötja hann av hele hjertet. Vi kjenner han, og ikke fjallet nægget for hånden. Og hvis han peker og tenker dere løy, hvis han vil arbeide vi, ja, så slipper han arbeide vi til. Halleluja. Takk, Jesus. Og det er spennende å gjøre et godt spad. Det er akkurat som at jeg hadde nægget til å være til tidlig til at jeg skulle tenke korrekortet. Det er akkurat som tar man til korrekort, så setter man seg sjølvan i førersetse, og man hever spidere og bremse og kobling og råre her, sjølver. Men det sitter en med synner der, som kan koble ur, og kan bremse, og kan spide opp. Og så lest følger det synder som vi mer god til. Han har sett meg i førersetse i min løve, men god, og i løven er ikke hver eneste menneske. Om du vil det ikke, så sitter god bak til synner der. Og hefur möguleika að lukka som að bremsa, hvis du er ferið að koma út í okkur. Eðla spýta upp, eðla koma úr, eðla teka róri og lukka som ansa etter hvað hendri er. Men hann kalla okkur til að við skulum blúa upplært til sjálfi að lífa fram við hans og aðsjón og på en mata som er honum tokka líf. Halleluja. Takk og lov. Det er også spennandi. Ja, det er dækilt. Og så er det til ham. Hva er det så nøye for deg? Jo, nøye er den her kraften som kom ut av frelse okken, av bjerke okken, av hale okken til han. Som en bjergekarkranser som ble smittet ut, vi lenge snore, som var alt laver til, av hale okken inn til hans herre. Så det er litt mer og mer kunne, det stender om at nøye veder okken opp, er nok da, at det er vederlige gynter og alt det her. Og nøye, hon drever okkur nærri og nærri til Jesus, treng kraft til að gera tingene, að kopla úr, spilla upp, bremsa og køyra svoleiðis som Gud vil, som køyra okkar lauf. Amen? Amen. Til nøy. Men eg tøy að þessi nýr bjergiska kransurinn hefur så lengi hann enda og Gud halar okkur inn, så er það sumir som er færna að bruka það, maður er það som er svimmiring, altså. At ja, men her enten så mye lenger at jeg kan faktisk kanskje livet bare litt å svimme ut i heimen. Til god til så lenge han enda av meg her, og god, han elsker meg så mye lenger, han slipper ikke enda han, så jeg litt bare svimme her ut. Og så maler man dyver til at det stender SOS og emergency og twist og reflex og alt mulig av sånn her. Man gjør det, man polstrer han og synder, man gjør det mer hyggelig han, sånn nøy, man ligger og flyter ut. Men det er ikke så lett som nøyver opprunnelig atle. Nøyver opprunnelig atle til å dreie til nærre, nærre og nærre og nærre inn til Gud og opp av slett og inn i fægshus. Halleluja. Inn i en personlig samfunn som er ordentlig godt og djupt og alt det til. Ikke til å lytte og bare svimme og skvattle og vite hvordan lenge tar gang. Amen. Jeg vil hva ta seg om kraft. En av forvartet er med over, er han nevnt det, som han kjent. Som en av for skulle få til fjorda badde. Og til å være en pinsa, egentlig aktiv pinsa med over i havn. Han skulle få til fjorda badde, og han hadde sagt til konen til oss her. Hvis det var en dronker, så skal han eite kraft. Og hvis det er en jenta, så skal han eita lov. Det ble så lov til mosten min. Så jeg har ikke tås jo om til appen min. Andreas.
Og jeg har også hukse om hallo, altså, kraft, altså. Det altså, et alvorlig og spesielt trætje navn. Og jeg hadde ikke det løft etter noen annen noe av det, så. Så det var bare godt, og det ble jo kjent da. Men sørst, jeg har jo studeret sin tid i kraft. Ja, men kraft, hvis du har startet opp på ypplene, ja, men så stendte den kraft rære enn Kristian. Og han, da stendte om at han gjør så mange som tok ut fleste, ja, Johannes 8-12 stendte, så mange som tok imot til hun, gav han mått av å være bøten Guds, Taimon, uttrykk var navn hans, King James, den til sine Guds, men han gav så kraften av, da måtte til han som utvier kraften av, til åker han løy. Og til her det vil være, og i 2018 og frem etter, fremover Guds og Asjon, og livet vi hans har kraft. Og ta Jesus kjekk rundt og gjør det, ta gjør det han til som Victor sa Bibel omtaler som kraftar djevel. Halleluja! Ta det som prekva han sier tennast. Og så leser man åkestadig om. Vi kommer færa sjalv inna bibelen.fo og skriva kraft og lesa. Det ser ut versene som stanta på Lutjus som vet om kraft. Angstene stendte da om at han fikk ikke ordet Josh nægget og gjør som bøgnet, så han grødde nøkker fra, jeg synte det, og nøkker blir grødt og alt det her. Men så får han å gjøre Josh nægget kraftig kjører, da. Som er sjølv, altså. Altså, hvis jeg har, jeg måtte sagt, hvis jeg grødt en av floet, eller hvis jeg en personer var blevet mirakuløst grødter, en av fyr, 1932, her som, det var tilfeldigvis jeg som det er. Så jeg lever på at det lukket så igjen, men så Jesus, han var helt i himmelsk allan. Han, altså, til han bare slapp av kroen noen farblind og noen farsjuk og sånt, det var ikke akkurat det som han var ute etter. Det var kraftagerer, altså, i est og i vest, da. Det stendet om Stefanus, han var fullere kraft. Han, det hendte under, og han falt ut grønt. Og til han tala så var det så mye kraftigt at det ser som vill steina, han måtte bare halda fri øyne og steina av hinnehåndene og sånt. Og det hendte det samme med Petre, det hendte det samme med i Paulusse. Og etter her vi kraft ble øyne interessant for meg. Jeg vil gjerne hava meir alder. Og jeg vil gjerne hava at denne her kraften fra Gud ikke bare skal renna ut i sanden. Först så tycker hon att det är mer, att det är några år och tycker man. Och jag hade visst goda lycka för att läsa. Och i Lukas 4:20 vers 24 här står det så läs att Jesus säger att vi lär oss att han bant var han för himmels. Och jag sände ivet till kontär som färg mån hur lova. Men tid skulle vera ui stanum en tid tid vera latner ui kraft av hatten. Halleluja! Og han tåsar om heile andar som skal koma og vera den her kraften som skal byggva og liva ui okko. Halleluja, yes! Hvis vi så færre iver til Apostlasøna 1, vers 8. Men til skulle få kraft, ta i heilig anden kjem i utikken, og til skulle være vittne mine, begge i Jerusalem, og i ødel Judea, og Samaria, og lykke til enda gjerrig der. Halleluja! Så denne kraften skal komme inn, og hun skal gjøre så at, det stender eisen om at saltet skal ikke missa kraft, sånn, i Matteus 1. Det stender om at vi skulle være jås. Det er en vittnesborren som skal komme ved Guds kraft i nokre liv. Han skal løse, og han skal være vittnesborer om alt Judea, Samaria, og lykke til enda gjerrerne. Halleluja. Skal vi prøve å sende det inn i først, nær om kvarver. Hva skal vi si at Jerusalem er det som var sagt hans før? Torshavn. Amen. Men det skal være langere enn det. Det skal være i ødlom Judea. Ja, nå vet jeg ikke. Solstreng, eller streng var ikke vi tås om. Og Samaria, og lykke til enda gjerrenar. Lykke til sumpjar, fuglejar, mykines. Og om alt fyrirland.
Og alt fyrir land, ja, ja, og så enda jærarinnar, ég búið nú, Norspólin, Sólpólin, Jönsjöland, og öll mögulega under sólrugstöf. Og her skal regnar ekki sem ég. Her skal Gud gef okkur kraft að vera hans vera vittnir. Halleluja. Ég langist eitt meira af hans nýr. Det slett sýst her, at ég haldi að vi skulle fyrra pushka okkur sjálfi og sýja at til svo elendigt at vi kjer meira kraft og svart. Tist han vi rundt, han man kjemur etters kraft. Ta kjemur av at gjera som da stendur ui ui ordøknu 3 vers 6. Her stendur kjenn herra, etla vir kjenn herra av öllum leitu. Halleluja. Ta stendur som da stendur i hese uppgavani av bovunum, da stendur her Fyrsta bó, eri Herren Gudur. Hetta ta størsta og fyrsta bóið. Viss við gera ta, so vit vir kenna hann. Jotta hann sum Herra og vir kenna hann sum Herra okkar lív. So elska við Gud og elska okkar næst. Halleluja. Til ta hægsta bóið. Halleluja. Vit gera ta við til hans sína. Við hans er myndlag í okkar lív. Halleluja. Ta vestu Jakobsbrand sum séu lesti vir til Gud til undirgeven. I undirgeven. Og stande djevelen og måte, så skal han flytja fra det. Halleluja. Det var ena fyrir det var da nekker lærersmeinar, eller nekker menn som rundt og reka nekker eller andre ut, og der sette vi navnet noen, som Jesu navnet noen, som Paulus prædkar og brukar, reka vi det ut. Så sier seg et eller annet, ja men. Jesus kjenner vi, Paulus kjenner vi, og vi kvarer i tid. Det får et eller annet vitt da, den här kraften, den här navnet och den här autoriteten. Den skulle inte vara bindelags i samband med själv. Den ska inte vara. Eftersom att fyrst de här åren och samkommande som mer tror så befaller jag helt eller hattar. Jag kan flytta i just namn. Men nej, den ska, du ska själv ha samband med kraften. Halleluja. Amen. Og skal jeg så fortelle dere en liten oppenbering av hvordan en av kraft kom til skjønter en av før. Nei, la dere først ferdig Apostelsønna 2 og lese. Til det vi tåser om, kvitsønne. Vi begynner kvitsønne, ok? Vi begynner da vi kraft, vi begynner da vi hele andan, vi begynner da vi tar som god til 20 år. Amen. Apostelsønna 2 1 til 4. Da en kvitsund der kom, var det alt kommet sammen av en sted. Og hvis vi til å lese, og de enske, eller mer grunntekst, så synes jeg vidt at de var av en sted, og de var i en leikant. Og de var i bøn. Var det stundeslige? Stundeslige av en sted? Nei, jeg hadde faktisk ikke det var stundeslige. De samlet oss i vi tog ikke det. Ok. Ja. Og det vi av der, for noen det stedet. Og så var det at det var en one akkord, ja? Ja, ikke hånd akkord, men i en akkord. Samme leve. En harmoni. Det boet, og det, ja. Nå, boet framfor hos Asjon. Jeg vet ikke det vondre definerer at vi hadde fast i at vi har møtt. At av olda ting, dempa, jose, sinter, og så bia vi det. Og vi kjemper til en vilja noe som rattar for ut og få samband med Jesus. Vi går med døven, det som jeg hører om, altså mine foreldre, herre Storreistøy, eller hva man skal kalle det, det er jeg ung, og den generasjonen til Abba-bønnen og alt mulig her, det er faktisk det, det er boet sånne dagen, eller den dagen jeg skulle møte i flere timer. Er det for å møte? Det som man kallar för att vara byen upp, prayed up, att man är totalt längsöjande. Alltså hvis vi möter er klockan 6 om kvällde, så är det byen, sitter klockan 20, sitter klockan 12, och kanske också intensivt från klockan 4 till klockan 6 möter sig. Och hvis faktiskt det kommer möter, när du tar sig om, alltså, hos pinsar, ej av er, okej? Hos byn, ej av er. Jeg sier ikke endelig vidt er det da, klassiska pinsa tinge men alltså det ligger nog där. Det går ju alltså kraft över här.
Så kommer de og møter, og det det fullkomne, i måte sagt, elektrisk. Og opp byen, og sikrende fotokraft, Arne kom. Og så hadde jeg funnet på, at ja, men, hvis det nå onkel, som ikke har mulighet til akkurat å bli sammen, eller bli på andre måten, eller det ikke sånn at jeg tog av, eller måtte komme beinleis fra arbeidet, eller fra skipet, måtte feres lengt til et eller annet. Ja, men så det smart at samle sammen alle møter, og be sin sammen, og hjelpe hver en øre å komme inn og igjen denne her, sier den sammen, yes. Ja. Amen. Og hatt det her søvann om, eller en søvann om, hvor man hever en liten bønermøte, arne møte. Og så det som man kan ikke iverføre syne kraft eller annet, det blir ikke tid. Vi leser om det tog mye annet, at det man må selv kjøpe det ikke oljene som skal til, det ikke salvelse, det ikke løyve som skal til, for å være brennende i kjøkken en hele natt, en mysker som vi stod i, som eisen døven, og som eisen er Jesu døven. Men jeg lukker vel at man kan hjelpe hver en øren å få kontakt. Hjelpe hver en øren å sette fingrene i stikkontaktene, å få samband. Jesus tåser om at han vintræ og videre greinene. Og hvis du tar greinene, bortstår av vintræen, så det ikke samband. Men hvis du sette greinene i gråer, sier han. Og i Kristus. Jeg skal spørre grover seter enn en grein, vet du ja. Du skjerer i børsten. Og det er veldig smart, skjerer det akkurat som en kross. Du sitter langt ned igjen her oppe. Så seter du greina ned i leere seg over petten i par. Og så binder du om. Amen. Eisen er flott tegn om at vi skulle grover seter inn på deg og Jesus. Ha samband. Amen. Det här som kraften kommer från. Jag kan lycka stålla på att jag vill släck sig höra eller sucha till grumse som jag kan få fram i mig själv. En citron är en citron, okej? Okay? Absin är absin. Men det som kommer från Jesus kan bara flöja i köken och det är gott och frukt och välsmackande och uppmuntrat. Fullt av kraft till att göra det som god vill. Halleluja. Det är det som vill ha. Amen. Halleluja. Nå, men så var det en her, Apostelsson 2, som vi skal ta oss om. Så legg meg ikke til, det var bøn, det er samlet oss. Også ikke til å si tusk der til Tuya, til det fleste man vet. Det er ikke fjøret der, fra til Jesus reiser opp etter, til han får himmels. Og Pentecost, altså, eller kurser, nei, Gaita, ja, til oss første der, sånn. Så man heter ikke tusk der. Alltså, fjör det där inntil han får himmels, tog det där att säga inntil hette hemskt, okej? Och det samla oss vid en överhållshjälp, okej? Och så bor det och var det en läka. Och jag kan bara vittna själver från min upplevning att det är kraft och det är styrke från Gud. Ta i fack samlas om Jesus som tar mittpunkt, tar sätter. Och så kan du komma härifrån som du kommer. Du kan hava ter meiningarna som du hever om hva det skal være. Men hvis du klarer en løte å letja ditt egna spektakel fra deg, og være eimjøk nok, og ratta deg ut her ut hos døvet og verft, og ratta deg ut til Jesus som et senter av du som skal genga fyrir seg, så kan du få fantastisk og god møte, og merke Guds kraft og Guds nerver. Og det en stor virkespor om at Jesus livande og løyve i det og virkande. Og han ikke gjør at vi skal hava mer og mer og mer. Løyv, mer og mer kraft. Halleluja. Men det som jeg kjenner til fastighet som hava da, det ferien etter du. Det ikke noe som du kan bestytla, kjempsamtøkene, og så smider det innom hårene, og så det finnes kraft. Og det var eisen nægert som rundt å kjeipa disse kraftene fra Peter og Tegn. Og i stedet i apostelsøvn. Hva koster det å få Peter i disse kraftene? Peter som var skvendt. Det var totalt viskilt det der.
Og god fyrtjøret det kom, færtid, og så ikke herren, du er frelster, dopter, og dopter herre andre. Jeg mente det er tre tingene som vi prædika. Det er en verlig endeføring, at man blir først akkurat som frelster, og så blir man enten dopter først, eller åndsdopter, men i kurset jeg så tror jeg, man så blir dopter og åndsdopter. Vi har vært det her myndene eisende i feriene til Øsvælsfalsk. Jeg tar i teg for ur Egyptlandet, det blir jo bjerget med blå opplevd kort av Dorastener, og det blir frelsene myndet på blået, eller blået myndet på frelsene. Og så får det ut til Reihavet, og her at det får i tjøkken Reihavet til det myndet på. Mitt på dopen, og så kom det ut her, og det ble fyllt av en skuistølpa om dagen, og en elsker, som en elsker ikke nåttene. Så her heier det jo alt tro. Og da det kom ut i kjøkken, hese trutja opplevingene, kom det inn i øymarsene, og bryr oss en affære som vi gode, og blive en tjå. Det blive fra at være nærkere trealer, nærkere slaver, som var ytla vedfærende, i Egyptlandet, kom de ut og blive Guds utvalgte tjå, og begynne å sette seg og førere sette seg, og Gud sette synder av, og de skulle lære seg at akta Gud, toknast honom, tilby han, leve fri han. Det er akkurat det samme som vi skulle lære. Men for alt i verden, kom tvørst om vei av blod, døpter, blev åndsdokter, ja, først frelster, blev så dokter og åndsdokter, tog jeg da stenter om at faro, førsten av hesten heime, etter meg, hva du vil, han jakta i deg, alle tøyene mine, det var i hesmen, ok? Og jakta i, og det var jeg vant jeg fyr. Men han døye og fatt, ui, ta tjekker han for sjævann atter, og ta stenter at jeg så omgående faro atter, sådant han der. Og til det samme vi åkken, at heimeren vil hava valgt åkken, han vil tre åkken, alle tøyene, utenfor. Men vi skulle, i måte sagt, hava seg her, endeføring, jeg har ikke måte for å kalle endeføring, for jeg må bli frester, det skal nok passe. Men hendene her, i måte sagt, tro i falte endeføring, det at du hever alt tro, at du blir frester, du blir døpter, og du blir døpter her i andan. Ta ærst du kommet iver omreie her, og du finnes samfunnet vi enn her skuistøttbann som leier det, som du skal lære deg køyre at han var, og ikke være for seiner til det som sakker vatt, jo, det blir etende av fortjenten, og pest, og kolera, og det er klart, altså ormond, og det løser seg, at halda seg tatt inn vi, her som god leier, og til her til spennende, og til her som kraften er, til det som er spennende, til det som er stått. Det er det som gjør styrke til å renne. Blir det først at du synes akademisk rom, hvordan lengt attanfyrer du kan være, fylke og fremvis hava det stått litt. Og hvordan lengt du kan være i sånne stedene som vi faktisk kaller til å være ugjere fra og sånn. Ja, men det er ikke løyve tøy, det er bare vante og ikke kraftig tøy. Så til å fylke av Jesus fotosporen, så kjøtts man seg at han ikke leier det inn der kan nok. Amen? Halleluja! Lad oss lese om den her dopen i hele andan, det er skulle legge vers til. Dette er ikke nærmest som en enstakke personer mer. Hoi, det blir alt dopet. Halleluja. Det var nærmest felaks. Det var ikke enmannsbrakt som nøkro, som gjør det nærmest her, va? I samband med å få dopen i kjøkken. Ok? Lad oss lese. Apostelsøvann, kapittel 2, vers 8-4. Ta nu kvinn som der kom, for det alt kommer sammen av en sted, og vi vet at det var en leka. Ta kom knapte jo av himmelen, som ta i overfor stormer brester av, og ta fyllt i alt huset som det så til. Tunker en som av elde vurste seg for teimen, og ta skilte seg sunter, og settest av kvørst et tarra, altså alle av damene. Og vers 4, og ta var det alt fyllt. Jeg var heilig andan hon, og for å tale ånden tog man alt etter som andre gav taimon at sya. Halleluja! Takk Jesus! Her blir det filter med kraft
av hatten. Alltså, och så får Peter ut och prädika i en dumt prädik. Halleluja. Så det här kraften vi vill ha. Och han säger, vet du där, vände vi, en går att du kan lätta dig tojpa, så ska du filtra här i andan. Så bara här prädikar Peter, apostelsen 2, han säger här, trufalte ändeföljningsna. Alltså, hvis vi kommer bruka det här året. Alltså, det här trufalte är att du ska Jotta, att du har Jesu tillblad fräster. Jotta han som har utan liv och tryck i hjärtan. Och så ska du gänga och göra. In i Jesu här stigen som har utan liv. Halleluja. Amen. Det kom ett tillbund. Nu en dag. Ta i hoxa i ungdoms år. Och det här är här i vissande krafterna från Gud. Att kvar är det som kraften, kvar är det, alltså kan man lycka som, kan ni få oss lite mer att veta om hur det är och viskar, måste operera. Och så kom det till mig, eller en kurslig kontakt, hon har två polar. Jag minns att jag var lite, att jag tog sig det om, jag gick i, hon har sagt, Baltangar, men ansänk ut i Arjun. Jag hörde om åkrens rång som jag klattrade på i en pela. Jag vet inte vad det är, men jag hörde han här. Och helt i en av sådana här halvspänningslinjer, eller sådana spänningslinjer som fyra var uppe i sin här mast. Och jag fick ta av det där, jag var lite trångare, att så länge du helt i en av linjer, så är det inte vant jag för. Men visst att du krossar tvär, att du kommer att ta ut tvär linjer, eller att du nämmer vid tvär sen, så exploderar det. Så kommer en kraft, en liten här, en korslottning, ett spänningsfält. Och hans nere som jag hörde om, han är i Finche. Jag vet inte om han är i Finche skott, det är part av hånden i armen och ner. Tror att det var här som spänningsfältet var. Det är det som är farligt, va? Och jag har haft en luktande uppleving hemma som är eller när jag under att en svarmoin han fick stöd i en vaskmaskin och så spurte jag alltså hur ska han finna stöd och så visste jag att han sa att alltså helt av bordplatten kom i handen i en vaskmaskin upp och det var så enkelt litt jag vet inte, det manglar förbindar djur eller något annat. Men det var så ekvist nytt att han nästan började spekulera på om det hade rätt att gjort av igen. Men det som det är inte ofta en årsöver att jag fortäller sig här anekdoterna, sövnar om dessa krafterna i mitteln tar polar. Vi vet att alla strömer är plus och minus polar. Och jag lärde till, jag checkar Esterskolan till jag lite. Jag checkar till elvälfag, ellärare eller vad det var. Vi arbetade bara i Jansträmen, som vi inte minnast. Det var plus och minus, akkur som akkurs batteroi, plus och minus. Och så fick vi nämligen Per och Luisa och hade forskjelligar. Jag minns ju igång steg, och det blodna komponenterna som man körde forskjellig blinkljus och sirener och forskjellig svar vi. Väldigt spännande. Och så hade jag alldeles för att lära mig här. Och det här är också intressant. Att säga att ja, men kraften ligger i spänningsfälten mittlen plus och minus. Vi lärde kurser såhär att du kan bara omvända där att plusser är en kran som är klarare att föra från fotler och kraft. Fotler och du har sett den och stickar den. Han är fotler i juice, alltså. Här är så nek kraft som du har brukt för det. Du kan se det till en flötapuskare eller till en stödsugare. Jag vet inte om du har hållit ömynt att du själv är en stödsugare i Gås Rydtje eller ett ampo, en borrmaskina i Gås Rydtje eller vad det är. En puskare. men du kan se det i annan pole och stanna här med och säga, jag har så dejlig samfällag vi bussen. Jag har så dejlig samfällag vid Jesus. Men vi lärde bussen till att minuspolaren är det steg som strömmer
vil færa. Altså, du fyrst ikkje kraftena bostu ur plussen fyrir du fyrst minusen sett han til eisen. Halleluja! Takk, Jesus! Og her stand jeg og husker, ja, men til å si at God en oversamme god. Han en nøyrøyker, fotel og kraft og gøske, samtidig som han en øyre oversamme god. Han trei om kunnskap, om godt og illt. Han bo og svinner. Men de faktiskene som vil ha kraft, de som vil være, i måte sagt, elektrisk, altså vil være pins, kvitt sånne folk på den elektriske måten. Halleluja! De må ha fjert og i bavo. Halleluja! Og så kom jeg også, ja, vidt hava, vi skulle virkjenne god og etter nokre leik. Vi skulle virkjenne akkurat tørveren. Til at det var brukfries. Til at vi akkurat flytta puskar, han køyrer ikkje utan at vi virkjenne at vi var brukfri kraften fra hon. Halleluja. Og så tar vi så for å lese det dømes om det blåsjuke kvinna. Så synes jeg vi det veldig interessant. Vi kommer til Lukas 8. Her en kvinna som absolutt værer vi at hun en tørv av Jesus. Hun en tørv av hans nye fredser noen, hun en tørv av hans gråer noen. Og hun hever en blåsøtt som hun leverer i alle ærestene vi, og får ikke hjelp. Halleluja! Hun desperat. Hun hever, i måte sagt, en minuspål som blir aktiv og virkelig. Og hun retter seg ut at nevna vi klatna falt til Jesus. Halleluja! Og hva henter? Det er rævlig interessant det som henter her. Kom til Lukas 8, kapittel 8. Vi leser fra vers 34, vet du ikke. Og en kvinne som i 12 år har haft blåsøtt, og har lært i alt og hun åtte til laknar, og omka hjelp kunne finne fra nøkker, kom attan ifra, og når vi klatna falt hans herre, vi tar samme stekka i blåsøtt henne. Og så det øyelig interessant hva Jesus sier. Ta spørre Jesus. Hvor var det som nævde? Ta jo ikke vil det være vitte, søtte Peter og teir vi holde våre. Mestere, folkje tråkar og trangje dyr. Altså, hvis Jesus pluspålerne, så var det fullt av folkje som tås av Jesus, noe av Jesus, tok Jesus nere akslander, utan han hever den her desperata tørv. Utan hever den her minuspål. Utan han virer kjenner sin tørv. Halleluja! Og så tenker jeg her, og nå må bare vi egnet spenningslinje, om man så kan si, ja. Halleluja! Hvis du vil være en person med fotler av kraft fra gode, så skal du virer kjenne hvor du og hvor gode er. At du ikke. Du et minus utan Jesus. Og du et så stort minus at du har brug for en konstantere kontakt ved plussen. Halleluja. Nå, men hva sier så Jesus her på en? Peter er å fortelle om det, men alt nemmer vi til. Alt på en til. Alt ganger vi ikke etter det, sånn at det er just og sånt. Vi på en til, det er deilig hyggeligt. Halleluja, men Jesus sier, det var ikke hyggelig vi kom hjert. Nei, klart. Vers 46. Men Jesus sier, anker nærmer meg, du kjente at kraft check ut det. Halleluja! En kraft check ut. Du kan genka mot honom Jesus, genka møte og alt det her, utan at merke kraften. Du tror ikke kommer desperat, virkjennende til en tørv, at nema vi Jesus klatnafalt. Halleluja! Og ta du gjør det til, når hendene kvinnene gjør det da, så kommer en kraft. Halleluja! Hei, falskene, som full av kraft, det är bara min erfaring, det är faktiskt som är full kraft från Jesus, som man tar sig vid, som man upplever, som pratar och allt det här. Det är det folk som inte har stått ur sig själva, men som är äckliga löjt och vi känner sin äckna törv av Jesus. Halleluja! Och här var personen samtidigt av Jesus och på en av den kraftiga elektriska maten. Och till det som kommer ut och pratar, så upplever vi, ja men, här nästa röj, det är här vi vill ha. Amen!
Halleluja. Halleluja. Men ta Jesus, men Jesus säger, onkel där vi med, ty jag kände att kraft check ut ur mig. Ta jag kvinnan nu sa att det var inte dult, kom hon självande och fall ner för honom. Och säger så att folk inte hörde, kui hon hej någon vid han, och kus hon, hon vill ta samma av grött. Ta säger han vid hanna, döttere, tryggt du hever frelste, fær og i fri. Halleluja. Trygg, vi gjør det ikke uke og sruge uten trygg. Trygg lagningeren fra okkara elendighet til hans herlighet, ok? Halleluja. Halleluja. Sara, kona Abraham, hun var ofruktbar. Hun kunne ikke få bøtt. Men Gud har lyftet til henne og til Abraham. Og Gud sier til deg, du skal få ham. Du skal få ham, og det skal være vi svarer. Og vi leser i målspåken om at de fletter syndrettelsen her, svarer av Abraham og alt det her. Men da vi leser i Hebreerbrevet 11, vers 11, nok som dette minnes. Hebreerbrevet 11, vers 11. Da leser vi at Sara, om man så kan säga, hur vet vi fra att hon bara kan checka flätt i tänken hon? Men i färden och i tryggf, att vi tryggf fick hon kraft till att äga en son, halleluja. Och får vi så nu avfrukta bärde, och i tryggf rätt hon sig ut till Guds frukta bärde, halleluja. Vi borde nu vara färdiga. Hebreerbrevet 11:11. Halleluja, vi kan läsa till näckfalk. Som jag måste sagt, ger att han omövliga i kraft, djungt sig, halleluja. Vi blev frälst, vi, och vi tog emot frälsene, vi trygg. Vi ger att han utan trygg, halleluja. Men här så för dem vill jag visa att det är viktigt att bruka trygg som den här lättningen i mitten, minuspålen och pluspålen. För att få en öka hända i Guds rygg. Halleluja. Vi skulle ikke bare inn og flåte om henne og handle det stedet vel til. Vi skulle ikke stande og henke litt over en minuspål helter. Vi skulle ikke bare alt det så elendet, alt det så kjellet. Ere jo ikke i meg selv og alt det så... Nei, nei. Og ikke bare alt det så deilig, alt det så deilig og alt det fullt og det verst. Men hvis vi klarer å få det, at vi har samband til midler, at næste midler, så først var det eksplosjon. Vi tok hans druva. Akkurat han motoren eller det verste har han svårt du vill tror jag. Jag måste sagt allt ser verste ständigt klart att ge vara kraft. Allt ser verste till gott ständigt klart att ge vara kraft. Och vad det gäller och den kraften fungerar så vis att ja. Pissa på va. Det var fint. Vi får lugga pissa. Jag vet inte om jag kan inte uppleva det visst. Ja, det är seriöst. Ja, helt kraft, kraft, kraft i fest och i mäktig tid. Kraft, kraft, kraft.
Hade ich gibt ja das da. Der Titel ist fantastisch, das ist mal. Yes. Ja, hat aber recht. Das musst du sehen, at Lightninger und Silverwerk und kann enda Titel at Kraften zum Schirm Jock, no? Avhengig av hva etterspurningen ut i tålen som du setter til. Hvis du setter en kraftig støvsukker til, så faktisk du nekva kraft ur tikkarna. Hvis du setter en veika pere til en jollapere, lysa, så bruker du bare pikkles inn av kraft. Halleluja! Halleluja! Og det er motstand til pere som skjer at han er veik. Most av de perene som gjør at han var ikke sterk. Ja. Og man føler seg her, man kan minke kraft da, så blir det kjøkt da. Du kan selv være en motstander, du kan minke selv om hvordan det kraft skal komme kjøkt. Halleluja. Men, hva som vi skulle få en oppfyllet til, det at minuspåleren, akkurat, i måte sagt, elendighet utan Jesus, tjener en enda maler. Halleluja! Takk, Jesus! Hvis vi får samband iver her til plusspålen. Halleluja! Fantastisk. Henda kvinna, hun var pynelige, velvitande, virkjennande henne er tørv. Og det var ut vid henne, utan vid Jesu grønne kraft. Og ta i vidt heva til virkjenningene. Vi lever under kvendt av okkar løyve. Ikke dekka inn ui. Pena Facebook, sorry. Ja. Ikke bare dekka, altså, til kjenne hos det er det irrar og akkumulator nå, da. Det er lett samband, det er greit ordentlig. Det som er øyla viktig, til å postpåler inn, til først en fyl, eller en sandpapur, og plusser han såleis at du har beinleis samband vid plussen, ikke irraver og ikke nækka. Så først du atan av yver til minusen, som til elendighet, til menneskjøslighet utan Jesus. Og plusser alt det av. Og så du først ta verilige råa tørven uten løyve. Ikke det tilsen du rønt å dekka den inn i. Og så ser du sambandet mitt her. Og fastu, halleluja, en er kraft, halleluja. Det er såleis det fungerer, halleluja. Og vi synes at det fyrir at man fyrir, mennesker, Hanna, hun får tempe, hun la av bønermøte, eller det som hun kallar fyrir brødermøte, og hun brødla i så ytla inn i templen at prestander som ikke aner av hvert, hvert ikke verska bøn, eller innrassa bøn, eller neka vær, helt til hetta har angestan i heim. Hette her, ligger her på etter, han er sikkert full, men tørst er imot. Her sitter en kona, ligger en kona i gøvnen og bier, og er i struje ved herren, og sier, jeg har vi en tørv, jeg har vi en veldig en tørv, jeg har ankan. Jeg har ikke avkong, jeg har ankan son, jeg har en snakka, og hun tar seg ved godt, og hun forteller godt at her nere, i templet noen, altså prestene og synene som prest noen og alt det her. Og i min generasjon, her stender ytla til. To har vi brug for å komme inn ved tunnere kraft. Og hun forhandler vi godt. Jeg har vi minus. Hvis to har vi pussel. Halleluja! Halleluja! Så skal Guds kraft kunne arbeide i kjøkkenet med, og jeg skal kunne få fram nægge ved tunnere rydt. Halleluja! Vi vil alt kalle deg til at få nægge fram. Og jo, Guds rydt. Halleluja. Den kraften skal komme i oss. På samme måte som Guds kraft kom i Marie og meg og fødte Jesus inn i heimen, så skulle vi være som et åpent øyland som kan brukes til å få fram liv og mer av Jesus, om man så kan si. Inn i okkara heim, inn i okkara familie, inn i hese samkomna, inn i æra samkommer, sikna öll for av Jesus. Inn i hese generasjoner som vi lever i. Du vet, det bruk for mer av kraft, det bruk for meira salt, det bruk for meira ljós, det bruk for meira Jesu, okkar tøy, halleluja. Tøy at það myrkri trondjur, sjáum, halleluja. Og Hanna bæða, sig, ég hafa törfin, tú hefur allt vald, þú hefur allar jörn, tú hefur allar kraft. Og hvað fötti hún, búr sér tøy? Jú, hún fötti Samuel, þá størsta profetin.
så måste jag sjå när han gör rätt. Halleluja. Kan ni färda till uppbergsna undersöka mot på enkel lut syntra sätt? Ta vi till läsa under imse samkomnar. Och uppbergs. Så läser vi i kapitel 3 om Laodikea samkomna. Och jag vet att jag nämner Laodikea samkomna ofta. Och det tror vi lever i hela tiden av Laodikea. Vi lever så stöm, hon är den största samkomna. Här är något väldigt intressant. Her en samkommet, eller en samkommet tøyar husarhalt, som det en samkommet tøy. Jeg sier ikke det når du av samkommet, men jeg sier bare at det kan akkurat det samme være visjoldet, det kan akkurat det samme være ånder. Her som man genger og helter, man alt på plass. Man rykker, man glaver, man hever sånn, man hever plussen, og man purast av blinder i fyre. At man har en desperatan tørv. Halleluja. Man nætjen, man blinder, man minnes ikke gong, at det er lent i heitene her. Halleluja. Armer og ussalir. Halleluja. Det er fantastisk å kjenne seg og sutja seg. Armer og ussalir. It's me, it's me, it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Halleluja. Har du gjort det her for Jesus? Halleluja. Det var en av for tvær rånsmenn som hinker sunnet Jesus. Halleluja. Takk og lov. Anna Eldam og spotta jeg og sier, hvis du hever alle disse kraftene som du ikke rundt og sagt til hever, så halte jeg at vi skulle gjøre bakkaran sammen, etter at det er som lykist. Du skal hjelpe okken av, jeg har en plan, jeg har en plan, du fatt okken ned av krossen om, og vi flytter vårt ur disse rævlig omstøvende her, og så, og prekk man jo at du er god. Og hun sier, han jotter på den her. Han sier, nei, ikke stegga, nei. Heng sjøet sammen. Vi er rådsmenn. Vi har en tørv. Hes med her, han er skreftkjørst. Han henger her på en pure overrakt vust. Vi åker av sted. Og han sier Jesus. Yes. Minns til mig, at det kommer ut til Jesus sier, vid det, skal det være sammen med meg i paradis. Kraften, den her kraften, den frelsende kraften som tog akkattelig, vi har vært eldre om tøyne forfallende støve, halleluja, og det er langt vi har kjøpt. Halleluja! Halleluja, Jesus! Prøys har du døret på en annen, Jesus. Halleluja! Amen. Skulle vi föra läsa om åkara tujar husarhalt, åkara är inte ut efter att kritisera era samkommor, är mest ut efter att kritisera hela samkommor, nej fan. Jag vill bara fortälla att det är så lätt att man ser bort ifrån, blir blind i och fyra, sin egna törv av frätsan. Man letar packa in och i at hvis jeg hetter på plås, eller hvis jeg hetter på plås, eller jeg vet ikke om jeg tør å nevne alt. Jo, jeg tør å nevne at han er lyset her. Vi får lese i åpenbæringsene, 3, vers 4, og i utet. Halleluja. Skriv at en som samkunner i Laodikea, hetta sier han, som ammen, og er troverda, og sannårige vittne, opphav skapning Guds. Jeg vet om versetøyne, at det var kvarske kølt eller heit, hei, du er kølt eller heit, så er det tvær påler her. Men nå vet jeg at du er flekv. Du er lykkelig. Det var det som jeg glemte å nevne, Janne. Guds nøye ikke at Gud er så lykkelig. Han ser så mye som jeg mellom fingrene. Vi kunne gjenge rundt og være lykkelig til Gud. Han er lenge mågir og lykkelig. Han er lenge mågir. Han er ikke lykkeglad. Han er oalmyndelig av ugen og alvarsamer. Det tre åkken inn i samfunnet vi ser. Halleluja. Amen. Så er vi av flekk til skreft. Ok? Til å være lykkeglad til skreft. Halleluja. La dere vente vi fra tog. Halleluja. Hvor eneste greier åkken. Halleluja. Vi kunne hava da luttla lommar av lykkeskjæld i innsatsstene i åkken. Halleluja. Men det er å være uenfor tog som god tro uenfor det. Og stand i mål tog som god stand i mål. Tid er rett.
at elska det som Gud elskar og at hata det som Gud hatar. Ta vi det på linje vi Gud. Ta vi fyllt av hans ogenskap. Ta vi fyllt av hans kraft. Det gikk ikke tekne på at vi kommer til å fylle til hans kraft. Fynt! Hva har vi kommet til? Vi har kommet til vers 16. Men nå vet jeg at du flekk, og først er kølt eller heit, skal jeg sputja deg ut ur munnen min. Du sier jo, jeg ryk, og jeg har iverflå, og mer fattast ønske, og veist ikke at du din arma, din øsalia, fatega, blinda og nakna. Halleluja! Alltså, det här undrar mig ofta hur man kan gänga runt och vara pura närken i kajserens nya kläder. Inte en träffsa av kroppen och halta som ständer verkligen väl till. Man är fullt däckad in. Det är ber an ögans. Halleluja! Det här kan hända insåg jag kan nej. Halleluja! Og nu kommer til Ryan Kermit, vers 18. I Ryan Kermit, at du fra mer kjøper god gløtt i elde, så du kan kjøres ryk, og kvitt klæge, så du kan lete til uttek, og skån nær som lager tøns, skal ikke være åpenbær, og ekne salvo, og salva eget tøyne vi, så du kan suttje. Alt, og jeg elsker, refse og tyktige, takk allvar ute och vet vi. Halleluja. Det här är en kraft att lyckas. Det är att vi är kända. Jag har brug för att det blir frälst till första fyr. Det här är kraft att vara. Det är att vi är kända. Jag har brug för att frälsa. Och du rättar dig ut och uttryck till mot frälsna. Fast en ombrökt liv. Det är såhär. Kvarja för kultur en bröjting. Det är ett liv ut. Du vet kända hur du är. Jotta vi syndnar är han trofast och rättvis för han. Rannsak för alla rådvis. Fyrtio syndnar, rannsak för alla rådvis. Det är att jotta och virgen. Och så kommer vi här för skilja ting. När vi lyckas tänka vers 20, först är ni färdig gång till listan av ting som kommer gänga gärna. Hygg, jag stannar för dörren och bäckar, höjer onkel rättmöjna och leder upp. Så ska det färd in till hans här och hade kvöldmåttet vid honom. Och han vill med. Halleluja. Jag hade det här som du... Uppåt stortligare, kör med sig i. Laodikeas handkomne som är som blind. Hon var totalt blind för det. Sin törve. Sin desperata törve efter frälsaren. Och herran. Hon hade allt oss som dejliga väl till. Och tar vi så tar som post på det. Om Jesus själv. Så var han ejst ut i myndighet. Han var åtta för i håren. Man kan vara så vilster. Att man vet inte gång av att man är brug för att få äkna salve och börja insugga sin äkna törv som minuspålen. Och man är brug för att öppna hororna så att det är nere i Jesus och ständer och bänkar för åka hjärta dig. Kan släppa in och halta kvöldmåltet som klockan har samfällt av klockan. Halleluja. Amen. Det här med det. Nej, jag vet inte. Alltså, det är insuvantar och åka tog att vi inte suttja. Och att törv av frälse. Badnadåper är rätt. Här som folk har inrättat av öda smart. Så det är att ta ett så lyd till att du inte kan svära för dig själv. Om du inte varska gäng fyrer sig. Så är det andra som svärar för dig. Jo, hästen här. Han inser sin törv och han vill ha fäter i Guds rydse. Det är inte att starta utan han. Utan. Och tror han. Och ja. Kommer han säger att han tror. Att det är fint. Att det är på plats. Och så tar vi... 13 år så spyr man vill ta en kallert. Ja men så konfirmera, okej? Okay? Och hade gått nog så det är en karikatur. Jag vet att det är sommer som kör de mera helgjärsten att här. Men vanten och just är kusjer att du omkant du vir känner till en äkna törp, till en äkna fallande stöv. Och omkant du blir fräster. Du frälsa er i personliga rättsik av Jesus. Halleluja. Och då så rattar de ut till Jesus. Insatt att utan Jesus är jag förtappter. Jag har min förtapptläga. Jag har min elendighet. Och jag rattar mig ut till hans här frälsande kraft. Som han har utvidat och kolkat. Halleluja. Tack Jesus. Och det är en annan ting. Till ägstna vantens åkken. Vi ber om det mot oss att nå i bådskapet. Vi kan gå och halta. Jag har inte ställt allt så lag till. Jag har inte väntat fri från.
Jeg ble frelster, og jeg er ikke sikre, og jeg er høtt, og ikke hele, og alt er simpelthen godt. Altså, jeg spiller første vil i nian tiden jeg søkker, altså. Og jeg er alltid sammen, ikke, ja. Og løyve er bare ut, alt ganger ut, og det er viktig at jeg bare holder å spille. Men den her melodien er jo at alt ganger bare finnes til. Til en vant. Lær dere helter færre vi sammen på høyre nå. Og støve av akkurat tørv. Lær dere færre på høyre. Innsutja at vi er ikke uten Jesus. Vi er fortapt uten ham. Og i åkken er det framvis tørver og at få Guds kraft djupri og djupri inn i hjertet kommer. Halleluja. Her som en ting er som ikke har bøkse for Jesus. Her som det er smager oppreistere. Som en sier, Jesus kan være borgerstjør i bynum. Halt her Derek Prince. Det er Tom som sitter igjen. Omvis Derek Prince. Jesus kan være borgerstjør i bynum. Men det merker ikke endelig at han ræver totalt i rødlo. Det kan være bøyrepastere som er herjer av banton, eller mafie, eller noen andre maktstrukturer i Køyland. Halleluja. Vi må bia inn i hvert eneste ting i okra løyve, blod og løst og frelst, så det er sånn at Jesus blir herre av ødlom ødelsen i okra løyve. Halleluja. Det er at arbeida vi ötta og bivan på frelsetikkerne. Halleluja. Halleluja. Så det her vi skulle være. Vi skulle genga vi i sånne elektriske apparaten og få kraft i alle sted. Og Jesus kan møte en kvar tørv i oss. Halleluja. Alt som driver bort fra honom. Synd som er fjall som ens annars ser. Få Guds kraft inn i ta støvn. Få omvending, få Guds rensande blå inn i den. Halleluja. Takk Jesus. Skylder vi på en kjøp? Amen. Skal jeg citere en annan gåan gamla vin til okkom? Mike Reardon. Han sier i Island i januar måneder at en måte du kan søtja og vita om du gjenker av fram Jesus i dag til om du framvis sart ut egna holdt. Jeg helt det var øyensatt til at hvis du ikke sart din egna tørv at du skal halte hese tingene underlagt Jesus. Hvis du færre iver og færre spela fyrst vil inn i himmelkåren som sier at alt er så deilt, alt er så funnet. Så begynner jeg sånn blindleisen å komme inn. Du kanst enda totalt avspårar som en laudukeister. Og bare halte alt er funnet med tiden ikke, fyrt og bons. Men at her var samband vi, it's me, Lord, standing in the need of prayer. Halleluja. Skal du sitte at han sier? Yes. Amen. Halleluja. Takk Jesus. It's me, Lord, standing in the need of prayer. Of my brother, of my sister, but it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. Of my brother, of my sister, but it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's me, oh Lord, standing in the need of prayer. I'm
gott nutjar, og hvis det er nægar som vil ha forbønn, så kan du bare se til.